Hun ble nylig valgt til Norges statsminister for andre gang. Nå hun her på Manhattan for å møte statsledere fra hele verden. Velkommen hit, Erna Solberg. Tusen takk. Jeg har sett på, det sikkert ikke meningen at jeg skal se det, men jeg har sett på ditt såkalte schedule for disse dagene dine i New York. Og utrolig at du her, fordi at du har jo, altså det jo delt opp i 10 minutter. Du får jo aldri være alene. Nei, i hvert fall ikke i New York sånn som dette. Nå hadde jeg jo forrige helgen fri helg da, etter valget, så da fikk jeg jo litt tid til å være bare meg og Sindre og, ja, den ene barna, han var opptatt med andre ting egentlig, han, men da fikk jeg litt fritid, men ellers er det tett. Hvis du nå fikk av meg 3 timer helt alene til å gjøre hva du vil i New York, hva ville du gjort da? Altså, jeg er jo fristet av å gå shopping i New York, for det har et fantastisk mulighet til det. Men jeg tror kanskje akkurat med den stemningen har vært ganske intensiv høst, så hadde 3 timer sittende på en benk i Central Park og bare sett på folk vært ganske deilig. Det skulle ønske jeg kunne gi deg, det får du ikke. Nei, sånn er det. Du er en som jo derimot får en del alenetid, og som er vant til å ha en del alenetid, det er jo din mann Sindre. Mm. Og jeg tenkte litt på han her, fordi at på valgnatten så kom det jo, gjorde jo dere det veldig bra da, Høyre gjorde det veldig bra. Og så kommer det inn resultater. Og da har vi et klipp her, og her ser man Sindre, følg med nå, se på Sindre bak her, han står bak der du og rådgiveren din, og så er det Sindre bak der. Se nå, nå kommer tallene straks inn, og der masse glede, og ikke noe glede hos han. Hva er... La oss ta, bare se en gang til. Du får en veldig tydelig glede. Der, du er kjempeglad. Han har en slurk til. Hva er det som skjer her? Nei, jeg tror at han tenker at dette var bra, men han er jo ikke den som gir sånn spontan utforfølelser og den typen ting. Men han, jeg tror han var den som trodde mest på valgseier. Så det var kanskje bare at jeg konstaterte at det gikk bra. Og så er jo dette veldig tidlig på valgnatten da. Så det er jo noe med, du vet ikke om det holder når alle stemmene er talt opp. Men er dette hans maks på entusiasme? Neida, den er litt større enn det. Men akkurat der tenkte jeg kanskje at han var litt mer forventningsfull. Mm. Eller tenker han alene hjemme i 4 år til? Kan jo være at han har tenkt på det. Men han er ganske god på dette med alenetid. Han er flink til å finne venner og være ute og gå på tur og besøke fjell, gå mye sånne aktiviteter. Når du har nå vært gjennom en valgkamp som har vært i mange måneder, og så rett etter så reiser du hit til New York med et utrolig tett program, og så rett etter det så skal du i gang med regjeringsforhandlinger. Ja. Noen kaller deg for maskinen, Erna. Ja, det er jeg ikke, men det er klart at jeg har ganske god stamina på å jobbe mye, og det har jeg alltid gjort. Og så jeg tror jeg er flink til å ligge til lading, og at jeg kan koble ut fort. Sånn at når jeg har fri, så tar jeg ordentlig fri. Når kjenner du deg minst som en maskin? Det gjør jeg når jeg er hjemme, og når jeg leker eller leser ting og gjør ting. Og jeg har noen som har kritisert litt at jeg leker litt for mye i en valgkamp også, men jeg synes jo det er en del av det som er gøy. Jeg pleier å si at det å være statsminister betyr at du også får lov til å... Du blir spurt om å gjøre ting som du ikke hadde fått lov til å gjøre ellers, sant? Ingen hadde spurt meg om en del får lov å sitte inne og besøke lemurene i dyreparken og sånt. Jeg synes det er helt fint det. Da får jeg 5 minutter, selv om du er fotografer der, med nydelig opplevelse av dyr. Ok, så da får du komme inn til lemurene hvor ingen andre får være? Ja, og så får jeg gå på hodet mitt og få blåbær av hånden og sånt, sant? Er dette en viktig del av grunnen til at du stilte som statsminister? Selvfølgelig. Det er jo å få lov å gjøre en del ting. Nei, men det er et frynsegode, sier jeg. Det er en del av de tingene som er fint med jobben. Du er blant annet her for å snakke om jenter og utdanning, som er en hjertesak for deg. Og det er en del av det du vil snakke om når du er her i New York i FN. Vi har en gjest senere i dag, Roger Waters, som har skrevet den berømte tekstlinjen «We don't need no education», men her er du ikke enig med om. Nei, jeg mener at alle trenger utdanning, og ikke minst trenger jenterutdanning. For det at jenter får utdanning, det er
kanskje basisen for hele muligheten til å være et selvstendig menneske, til å kunne gjøre dine egne valg i livet. Og ikke minst for jenter i det vi kaller tredje verden, da, så er det å ha en utdanning som gjør at du kan få deg en jobb, at du kan ta vare på din egen reproduktive helse. Altså det at du kan bestemme når du vil ha barn. Utrolig viktig. Du er jo selv velutdannet, får man jo si, men du hadde ikke en motstandsløs fase i livet da? Nei, jeg har jo dysleksi da, altså lese- og skrivevansker. Jeg har en spesiell form for det. Jeg lærte å lese ganske raskt, og jeg hadde ikke problemer egentlig med det. Kanskje når jeg leste høyt, så hadde jeg litt utfordringer. Men jeg staver veldig feil ofte. Og det skyldes at, ifølge dette som jeg har fått diagnose på, er at min hjerne, den reproduserer ikke bildet av ordet, den reproduserer lyden. Sånn at når jeg skal skrive et ord, så tar det veldig lang tid før jeg lærer å automatisere det, hvordan det staves. Og hvis det da er litt forskjell på hvordan lyden uttales og hvordan det skrives, så skriver jeg veldig mye feil. Kan det fortsatt skape problemer for deg? Jeg vet at når du er statsminister, så har du alltid noen du kan spørre om, kan hjelpe deg med å rette feilene dine, eller lese gjennom og gjøre den typen ting, så er det masse retteprogrammer. Men det hender jo at jeg skriver feil på sosiale medier. Så jeg har jo fått disse rundene hvor noen skriver nå må statsministeren få seg bedre rådgivere fordi de staver som feil. Og jeg må svare liksom at ingen av mine rådgivere skal ta ansvar for mine feil. Dette har jeg skrevet selv. Sant? Og jeg har dysleksi. Ja. Og det er en lærehindring som gjør at det har vært litt vanskeligere på skolen, men ikke sånn dramatisk. Men opplevelsen av at du liksom ikke fikk til tingene på samme måte som andre, at det tok lengre tid, den tror jeg sitter i meg. Kan du fortsatt kjenne kompleks for det? Ja, jeg er jo redd for å stave en del ord. Engelsk og særlig fransk. Jeg holdt på å stryke i fransk skriftlig da. Av en eller annen merkelig grunn så hadde min mor da vært au pair i Frankrike i 1950. Så hun syntes at jeg måtte velge fransk som annet fremmedspråk. Og det er ikke noe europeisk språk hvor lydene og skriftspråket er forskjellig. Så det er ikke noe språk som var dummere at jeg hadde. Men på det tidspunktet så visste jo ikke min mor eller jeg at jeg hadde dysleksi. For det ble diagnostisert nettopp på det at jeg kunne snakke ganske bra fransk. Men jeg holdt på å stryke skriftlig på gymnaset. Ja, og det skal sies at din hovedmotstander i valget, Jonas Gahr Støre, han er kjempegod i fransk, og han vant ikke likevel. Neida, så jeg tror ikke det er franske egenskapene som er avgjørende for om du vinner valget i Norge. Du, nå skal du treffe, og du treffer folk her, har truffet noen og skal treffe noen i New York, og det er jo en form for samlebåndssosialisering, eller strategisk sosialisering, hvor man forsøker å få til sånne forte avtaler med forskjellige land. Noen kaller det vel speed dating. Vi kaller det pull-asides. Pull-asides, ja. Pull-asides. Og hvordan foregår det? Diplomatisk ordet. Det er sånn at du er på et møte, eller du er på en sånn, så går du bare inn i en krok, og så sier du 2-3 ord, og sånn hyggelig å treffe, og vi må jobbe med den saken, og forsøker å... Det ene poenget som kanskje hver vår side har bestemt oss for, at vi må fortelle det landet, eller til oss, sånn. Men jeg hørte det om deg, for jeg hørte noen som hadde vært med deg da du var forrige gang i Det Hvite Hus, da var det riktig nok en annen president. Men da hadde du, som de sa, Erna kjørte showet. Du hadde Obama til bords, og du hadde vært veldig morsom og bra borddame. Har jeg hørt? Er det feil, eller? Det vet jeg ikke. Det må du spørre Obama om, da. Men det tror jeg på at... Men vi hadde det hyggelig. Og så er det jo sånn at alle... Du kan være verdensleder og alt sånt, men du er jo opptatt av hva barna dine gjør på skolen. Hvordan dine barn... Jeg har forsøkt å forklare norsk russefeiring til USAs president. Ikke et lett konsept å overføre. Og for de som er svensker her, altså det er ut av tredje året på videregående skole... Veldig fulle ungdommer. Ja. De, uken før eksamen. Veldig lite lurt. De vet det, for de ser på skam. De ser på skam, ja. Hvis du skulle tenke, av alle statsledere som du kjenner, hvem tror du blir mest glad for at du blir gjenvalgt? Jeg synes det er litt pretensiøst å mene at så mange andre synes at sånn kjempe utenfor i andre land. Nei, jeg tror at Tyskland var blant de landene som synes det var bra. For det første, vi er jo fra samme søsterpartier da, ser du jo... Men sånn rent personlig, hvem tror du liksom synes det var hyggeligst? Det tror jeg kanskje at Angela Merkel gjorde, så tror jeg Lars Løkke i Danmark synes det var hyggelig. Vi har også mye samarbeid og saker som er... Ja, og finske statsministeren har mye kontakt med, vi jobber jo mye sammen i Nordisk. Nå glemte du den svenske, Erna, nå blir det et problem. Ja.
Men jeg vet ikke, jeg vet at han ønsket seg Jonas, sant? Ja. Altså, Arbeiderpartiet og Sosialdemokraterne i Sverige, de er tette, akkurat som vi og Moderaterne er tette, sant? Og det tror jeg på en måte vi har gjensidig respekt, vi kan samarbeide mye, men jeg tror han ønsket seg Jonas, akkurat som jeg ville ønsket meg Moderaterleder som statsminister i Sverige. Jeg har et bilde her som du la ut på Instagram, et av flere sosiale medier. Et bilde av norske kjøttkaker. Det er vårt svar på de svenske kjøttbullerne. Det er et bilde du legger ut dagen etter valget. Det begynte egentlig med at jeg og min ene statssekretær som har fulgt meg mest i valgkampen, vi begynte å snakke om at vi var egentlig ganske lei av sånn pizza, sushi, ulike typer for curry, alt sånt som du spiser av hurtigmat i løpet av valgkamp, at jeg bare hadde lyst på kjøttkaker. Og så tenkte jeg, dagen etter valget, plutselig hadde jeg 5-6 timer fri fra vi hadde hatt møter til vi skulle i siste oppsummerende TV-debatten. Og da gikk jeg hjem og laget kjøttkaker. Så da var jeg jo handlet, og så gikk jeg og laget kjøttkaker hjemme. Og det er jo sånn at det synes jeg var morsomt, så jeg la det ut på Instagram og viste. Så da gikk du selv ut og handlet? Ja. Og dette gjorde ikke Sindre, altså? Nei, han pleier jo å handle resten av det. Så det må jo være hyggelig for han for en gang skyld å komme hjem til ferdelaget mat da. Og det gjorde han faktisk 2 dager denne uken. Så du skulle være litt husmor da, i to dager før de 4 nye årene begynner? Ja, ta ut litt det der. Du fikk jo gratulasjoner fra hele verden. Og jeg skjønte, mens du sto der og lavet kjøttkaker, så ringte en av de mest prominente. Ja, da ringte Angela Merkel for å gratulere med valget. Så jeg stod og stekte kjøttkaker, og så ringte hun på min mobil. Ja. Men hvordan funker det da? For det første, er det Merkel selv som ringer, eller ringer noen for henne? Nei, da var det Merkel selv som ringte på min mobil. Og jeg skjønte jo etterpå, for jeg fikk en tekstmelding mens jeg snakket med henne i telefonen, at hennes utenrikspolitiske rådgiver hadde ringt utenriksministeren for å få mitt mobilnummer for å ringe meg hjemme. Og da sa hun gratulerer med valget. Og så... På hvilket språk da? Nei, på engelsk. Så hun snakker engelsk? Ja, hun snakker engelsk på sånne... Ja. Men det er klart, alle store land snakker folk på sitt eget språk når de skal være offentlige og presentere, men hun snakker godt engelsk, hun i sånne bilaterale sammenhenger. Så da sier du Mrs. Merkel, eller sier du Mrs. Angela. Merkel? Ja, jeg har truffet henne så mange ganger at... Og hun sier Erna? Fornavn, ja. Hun sier og sa gratulerer så mye med valget, det var veldig fint, og så... Så snakket vi litt, og så var hun på valgkamp. Det skal jo være valg på søndag i Tyskland. Da. Så hun var åpenbart satt i baksetet på en bil og skulle ut på valgkamparrangement i Tyskland. Så vi snakket litt om det å bygge koalisjoner, for det må hun nå gjøre etter valget. Sånn som jeg skal gjøre. Stod du da fortsatt og stekte i kjøttkakene mens du pratet med... Det gjorde jeg faktisk. Jeg snudde kjøttkaker mens jeg snakket med Angela Merkel. Ja. Så det, for det viktigste var at kjøttkaker altså, må ikke bli brent. Damer kan snakke i telefonen og steke kjøttkaker samtidig. Det lærer vi ganske tidlig. Erna, tusen takk for at du er her. Vi skal få inn litt flere gjester.